Hallo, mitt navn er Julius Merlen. Og jeg er Merlin Zimmermann. Og i dag skal vi finne ut om Hamar er universelt utformet. Og det skal vi gjøre i den rullestolen. Og Merlin, han skal være blind. Ja, skal du dette der? Klar? Universell utforming, det er egentlig utforming av produkter og omgivelser som gjør at de kan brukes av alle innen rimelighetens grenser, uten spesiell form for tilpassing eller utforming. Høyre! Høyre! For det skal være sånn at når du ferdes ute eller inndørs, så skal du ikke tenke over på at det er noe som heter universell utforming. Det skal være en helt naturlig del av der du ferdes. Nei, rett fram. Fortsett. Jeg som synshemma er ikke glad i å stange stolper og sparke, snuble i kanter og diverse sånne ting. Høyre, Merlin, høyre! Hvis du lener stolen litt bakover. Ja, der, ja, der, ja. Ja, og så fortsetter du. Må litt mer til venstre. Skal vi ta trappa? Trapp? Ok. Vi kan prøve. Ok. Et skritt! Nei, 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 nei. Som du ser, så gjelder jo universell utforming for alle, ikke bare oss i rullestol. Men Merlin, jeg tenkte på en ting. Det vi eventuelt kunne gjort, det kunne jo gått rundt kvartalet i stedet. Ja, ser bra ut. Vi kan ikke gå før trafikken har stoppet og diverse sånne ting, da. Man må stå og vente til du er sikker på at du går trygt. Oi! Og så venstre. Høyre! Der var det også noe. Ja. Merlin, høyre! Ja. Ok. Fortsett! Fort, over veien! Det er en ulempe at du har mye høl og vannhøl og sånne ting. Herregud! Merlin, Merlin! Jeg ser det, Merlin. Jeg ser deg, bowling igjen. Bak! Gå bakover! Nei, jeg tar den. Mange steder så har vi problemet at ikke det er tilgjengelighet i forhold til heis, altså at det kun er trappeløsninger. For en trapp, ass! Her er trappen igjen. Oi, nei da! Nei! Nei, dette er umulig, ass. I dag har vi lært mye interessant om Hamars universelle utforming, både på godt og ondt. Vi har opplevd store vanskeligheter og prøvelser, men også at det noen steder er lettere enn andre. Jeg håper vi har fått belyst Hamars universelle utforming på en god og lærerik måte. Det som er bra for enkelte, er bra for alle. Det er det enkleste mottoet vi kan ha. Kom, Merlin, gå!